Ja, kjære alle sammen. Her sitter vi og bobler i boblebadet. Klypa junior og jeg, min majestet. Jeg har hengt fra oss boblejakken og har litt boblevann i glassene. Klypa, hva syns du om dette da? Nei, det er megat oppegående, men jeg tror man skal bare ha pulsen på komfyret, altså. Du har ikke tenkt å lage svele av dette vannet her, håper jeg? Nei, det er ikke nok oppegående litt. Det er varmt da, det er positivt. For da steiker det kjølet opp, men det er så mye rart oppi dette vannet. Så det vil du ikke ha gjort. Det er bra at vi ikke er pensjonister her i alle fall. Nei, det er deg med blått hår som er mest positive, så deg er fin. Da hadde det kanskje blitt litt mer bobling enn det er i dag, hvis du har vært på høvringen og spist ertesuppe. Nei, vet du, faen ikke. Det kan godt hende. Tipper det har vært lite vatten, og så har hele stiket rundt her blitt bassenget også. Så det har vært meget oppegående, men det har ikke gått an å sitte og boble litt av, nei. Ja, det har gått utover floraen rundt her overalt. Men har vi noen kosedyr, kongekrabber, eller skjølpadder, eller ari ben, eller andre raringer? Det er en der bort på der.